Lillebror og Knerten var vant til at mor skulle være butikkdame nå. De var vant til at storebror Philip reiste videre med bussen til skolen. De var vant til at mor forsvant inn i butikken med det samme de hadde gått av bussen, og at de to skulle være igjen utenfor. Nesten bestandig kikket de litt i butikkvinduene først. De måtte jo undersøke om det var kommet noe nytt der. Og så, da de hadde gjort det, sa lillebror: «Nå må du hjelpe meg, Knerten. Ser du de to pikene, du vet?» Både Knerten og lillebror så seg godt omkring. «Ser du dem?» sa lillebror igjen. «Nei», sa Knerten. «Gjør du?» «Nei», sa lillebror. «Da er alt klart.» Han listet seg bort mot et gammelt uthus bak butikken. Så så han seg godt om igjen og løftet kroken til vedskjulet og smatt inn. Der inne var det stablet vedtrær langs veggene, og midt på gulvet sto en hyggestabbe. Og ved siden av den hyggestabben sto en stor, tom pappeske. Den hadde lillebror fått av butikkmannen, og hver dag lekte Knerten og han med den esken. De hadde fått lov til å sette den inn i vedskjulet også, så den ikke skulle bli borte for dem da de reiste hjem fra butikken om ettermiddagen. Den esken kunne være nesten allting. Den kunne være båt, bil, et fly, motorsykkel, et lite hus. «I dag skal vi leke at det er en bil», sa lillebror. «Jeg vil styre», sa Knerten. «Vi skal styre litt hver», sa lillebror. «Men du skal få styre først, fordi du har ligget ute i hele natt.» Han dro esken helt bort til den røde bensinpumpen som sto utenfor butikken. «Nå kjører liksom du bort hit», sa han til Knerten. «Og så sier du at du vil ha bensin.» Han hjalp Knerten opp på kanten av esken foran, og Knerten kjørte i vei. «Tut-tut! Jeg vil ha bensin! Jeg vil ha bensin!» «Bensin heter det», sa lillebror fornøyd. «Det er liksom du som eier bilen, og så kommer jeg ut, for jeg er butikkmannen som fyller bensin på bilen.» «Hvor mange liter bensin skal det være i dag?» 100 000 liter, sa Knerten. «Neida, du må si 15 eller noe sånt.» «Jeg må si 15 eller noe sånt», sa Knerten. «Skal det være noe vann i topplokket også, kanskje?» sa lillebror. «Ja da, masse vann i topplokket», sa Knerten. «Topplokket, ja», sa lillebror. «Og så skal du kanskje ha litt luft i ringene?» «Ja, masse luft», sa Knerten. «Fire lufter, for det er jo fire hjul.» «Psj, psj, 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 psj
butikkmann mer. For nå er jeg en som sitter på med deg. Han spratt opp i esken, og akkurat i det han hadde kommet ned i, fikk han øye på de to pikene. De gikk arm i arm og slang fra det ene butikkvinduet til det andre. Sa lillebror. Kom ned i knerten. Vi lukker igjen lokket og later som vi ikke er her. Vi må ligge helt stille, skjønner du? Ikke snakke. Jeg snakker ikke, jeg, sa knerten. Men det gjør du. Hysj, sa lillebror. Hysj, sa knerten. Det var fryktelig spennende å ligge sånn musestille og liksom ikke være her. Men de to pikene hadde nok fått øye på esken i hvert fall. For nå kom de bortover mot den. Det var en fin eske, sa den ene. Den kan vi bruke som dukkestue, kan vi ikke? Sa den andre. Vi tar den med oss hjem, og så kan vi lage et hull i den ene veggen som kan bli vindu. De begynte å skyve på esken. Men så tung den var da, sa den ene. Det må være noe oppi den.
Æsj, da er den ikke tom likevel, da, sa den andre. Kanskje det er noen varer som skal sendes med bussen fra butikken eller noe sånt. Å, der kommer det en hest, sa den første. Kom, vi går og ser på den. Lillebror hørte at de løp bortover, og sakte, men forsiktig åpnet han lokket igjen. De trodde at vi var varer, hvisket han. Kanskje de trodde at jeg var poteter og at du var vetemel. Jeg vil være potet, jeg også, sa Knerten. Akkurat som deg. Å, Knerten, sa lillebror. Der er det en hest. Å ja, sa Knerten. Lillebror så lenge på hesten. Han syntes så tydelig den lignet på hesten han hadde sett kvelden før. Men da hadde det vært så mørkt, så han fikk ikke sett sånn veldig godt på den. I dag hadde den vogn etter seg, og oppe i vognen satt en mann og en liten pike med langt gult hår. Det er prinsessen, hvisket lillebror. Det var henne jeg så i går, da jeg mistet deg, vet du. Ikke mist meg nå, sa Knerten. Neida, sa lillebror. Han sto helt oppreist i esken og så at mannen gikk ned fra vognen og bandt hesten ved den lange stokken som lå ved siden av butikkhuset. Så snudde han seg og rakte armene mot den lille piken. Hun hoppet rett ut i luften og landet fint i armene hans, og så ble hun satt pent ned på bakken. «De kommer forbi her», hvisket lillebror. «Du må huske at vi må bukke for prinsessen, Knerten.» «Ja, du kan jo hjelpe meg, du», sa Knerten. Da piken og mannen kom forbi bensinpumpen, så de en gutt oppi en eske som bukket dypt til dem i det de gikk forbi. Og den lille piken, som så enda bedre enn den voksne mannen, så at Knerten også var mellom hendene til lillebror. Hun så godt at han bukket han også. Så ble hun stående en liten stund og lure på hva han skulle gjøre. Så smilte hun og neide dypt til begge to. Og så sprang hun etter mannen inn i butikken. Hun neide til oss, sa lillebror. Det hadde jeg ikke trodd. Så du det, Knerten? Trodde du at prinsesser bukket? Sa Knerten. Da lillebror og Knerten hadde kommet hjem den dagen, og han og mor og storebror Philip satt ved middagsbordet, sa han. Knerten og jeg har hilst på prinsessen i dag, og hun neide til oss. Da så storebror Philip og mor på hverandre og ristet på hodet. For de trodde nok bare at lillebror diktet eventyr nå igjen. Men det brydde ikke lillebror seg noe om, for Knerten visste at han snakket sant. Og bare de kom for seg selv, så kunne de sitte og snakke om det lenge. Og det gjorde de. Hele ettermiddagen. Men de passet godt på at ingen hørte dem.